Ja, godt nyttår. Du har kanskje satt noen nyttårsforsetter for 2019, eller du har noen mål i bedriften din for 2019 allerede som du har på planen. Jeg hørte på radioen i går at det er ganske få som faktisk når de forsettene som de har satt seg. Og det er ikke så veldig mange bedrifter heller i Norge som når budsjettene sine. Og det tror jeg er fordi at de ikke er satt opp eller tenkt på riktig måte. Jeg har noen erfaringer med hvordan det bør settes opp, og når jeg gjør det på denne måten, så når jeg stort sett målet. Her kommer det. Du må ha et bilde for målet ditt. Enten det er på kort sikt, altså på 1 år, eller det er på 3 år, eller 5 år. La oss si at det er på 1 år da. Da må du se for deg, lage et bilde opp i hodet på hvordan du ser, hvordan du føler hvordan du føler det når du har nådd målet ditt. Enten det er å få en x antall kunder, eller å få noen økonomiske fordeler, ha et økonomisk mål, eller hvordan det skal være, hvordan du skal ta markedsandeler, eller hva det måtte være. Du må se for deg og føle det på kroppen hvordan det er, hvordan du føler det, hvordan du har det når du har nådd målet. Og hvis du da gjør det, så må du gå måned til måned bakover for å tenke ut hvor langt opp til målet du har kommet, skal ha kommet i november, oktober, september, august og så videre, helt nedover til januar. Og når du har kommet tilbake og tenkt deg tilbake hvilke delmål du skal ha oppnådd, så må du sette opp aktivitetene fremover. Du må sette opp aktivitetene for første dag, som kanskje kan være at du har satt opp planen, og andre dag at du har gjort et lite tiltak. Og her er det viktig, når du setter opp dagsplanen, at du ikke er for streng med deg selv. Du må også leve, ellers så klarer du ikke å oppnå det. Du kan ikke bare leve på vilje. Du må være så enkelt at du nesten spaserer i gang med det. Vitsen her er egentlig at du gjør en endring i måten du opptrer på. Du må gjøre endring i aktivitetene dine, og det er veldig vanskelig hvis du ikke gjør det veldig enkelt for deg selv. Hvis du skal ha første dag med aktivitet, at du skal ringe noen kunder, så kan det kanskje være at du skal bare ringe 1 den første dagen, og så 3 neste dag, og så helt til du har gjort en endring, at det på en måte kommer av seg selv. Så da setter du opp aktivitetene som går suksessivt oppover, og gjør det enkelt for deg selv. Og pass på at du får pauser, og at du feirer det underveis når du når målene dine for dagen, og for uken, og for månedene. Så du setter opp på planen for januar, februar, mars, april og så videre utover, helt til du kommer til desember. Og hvis du gjør dette, og faktisk setter i gang og gjør de aktivitetene som du har satt på planen, så vil du, når du ser tilbake, enten har du nådd budsjettet helt fullstendig, eller at du i hvert fall har beveget deg og gjort en stor del av det. Du er godt på vei, og du har nesten nådd målet. Når jeg har gjort dette, så har jeg faktisk enten nådd målet helt fullstendig, eller i hvert fall kommet 3/4 av gårde og vært tett opp til. Og da har jeg sett at det virket, og det gir jo en ekstra motivasjon. Så det var det lille tipset jeg hadde for det er jo 2019. Ha en riktig god planlegging og god start på året.